Ja, når vi er kommet så langt, så kan du jo få de aliensene til å dø hvis vi skyter dem. Og da går vi også i blocks. Events. Og så har vi det her som viser at to ting kolliderer med hverandre, og det er jo rakett-typen som kolliderer med en alien. Da skal begge to forsvinne. Det er på add remove, remove. Den kan vi duplisere. Så tar du og legger først collide i en der, og collide i to i den andre. Så gjør du det samme for alien type 2 og alien type 3. Nei. Hvis det skyter, så skal romskipen, ellers er han samlet bort. Ja, den har vi ikke oppdatert. Nei, Mori. Det er jo rett det her. Det er foden. Nå ser jeg at raketten blir borte også. Så den er grei. Så det vi skal over på nå er jo å få aliensene til å røre litt på seg. Vi kan gå i design. Og på stage. Så flytter vi aliensene opp hit noen steds, sånn at vi setter den gulingen øverst. Sånn. Setter vi den her lille karen i midten, og den grønne nederst. Så skal de stå på samme aksen, begge, alle tre. Vi ser. 20 står det der. De er godt satt på alle sammen. Så står de akkurat under hverandre. Så er det Y-verdien. Da skal vi bruke, ja, den kan vi ta til 65. Den, ja, jeg tror den er litt langt fra hverandre. La oss prøve med 90. 20, 90. Nei, 65, 90. 25 til, det blir 115. Sånn. Og så må vi sette akkurat de samme koordinatene inn i foreldren til hver av de her. Så på den så er det 65, tror jeg. Nei, det må vi ikke beklage det. Men de koordinatene må vi bruke når vi skal lage nye aliensa. Så skal vi få de her til å røre på seg. Og det er en litt mer komplisert prosess som vi skal komme tilbake til i neste video.